Nordhavsklubb FC. Vi har fått melding om en eldre mann som har falt på isen og har smerter i et bein. Hun begynner beinbrudd. Kom og tatt. Hei, Jeanette heter jeg. Bare sitt rolig, så skal vi undersøke deg litt. Det er så merkelig, jeg greier ikke å løfte beinet. Du greier ikke å løfte beinet? Hva betyr det? Ja, det nå skal vi se, vi får undersøke deg litt først. Har du tatt lårhalsen din eller hofta din noen gang? Nei. Jeg lurer på om du kan ha tatt lårhalsen din. Vi får hvertfall kjøre deg, så får vi ta et røntgenbilde av det. Men nå skal du få sitte rolig, og så går jeg bak, og så løfter vi den opp på våra. Stopp litt, jeg er veldig nå. Ja, jeg skjønner det. Ja, to, løft. Å, søren, det er streket mitt. Gikk det greit? Det var deilig. Se det. Å få strekt seg. Det er bra. Hvor kjører vi nå? Nå må vi en tur opp på Ahus. Alright, jeg har vært på Ahus før, ja. Det er fint der. Det er armene på brystet ditt. Opp på brystet med armene, Leif. Sånn da. Vi kjører han nå til sykehuset for å få tatt røntgenbilder av hofta og beina hans, for å se om han har noen brudd der. Og har han brudd i hofta, så blir han operert i løpet av kort tid. Du, Leif, når du er født? Når du født? Å, det så lenge siden jeg glemte. Du har god humor. Humøret har du på topp. Vet du at jeg nesten 100 år? Er du nesten 100 år? Nei, jeg ikke det altså, men det ikke mye å gjøre. Å, hvor gammel du da? Over 90. Det hadde jeg ikke trodd. Tror du? Det hadde jeg ikke trodd. Du, nå skal jeg bestå deg en hemmelighet. Ja. Jeg er født samme år som Titanic gikk ned. Husker du det? Ja, men jeg husker ikke hvilket år det var. 12? Det var veldig nærme. Ja. Humøret til pasientene kommer litt an på hva slags diagnose de er i ambulansen for. Hvis det er en mindre ting, så er det jo ofte masse glade folk og mye vitseprating i ambulansen. Og noen ganger så passer det seg ikke. Men det er mange eldre med kjempehumor. De er kjempemorsomme. Det var greit å være med to damer hele natta. Jeg har vært der hele natta før, jeg. Nå kommer sykepleier Martin her og skal hjelpe deg. Da får du ha lykke til. Tusen takk. Bare hyggelig. Takk for all hjelp og all moro. Tusen takk. Bare hyggelig. Du får ha lykke til og god bedring. Jo, takk for det. Ha det bra. Jeg ser deg siden. Ja, det kan godt hende du gjør, vet du. Det er ikke sånn at jeg tar med andre lår også nå. Men ikke gjør det for å se meg, ja. Er det batteri? Eller er det strøm? Nei, det skal jo være koblet. Det skal sitte lader i bilen. Så det lades når det står i raketten. Så... Er det kanskje derfor man har bruksanvisning? Jeg er fagutvikler på seksjonen her, og derfor så har jeg ansvar for fagdagen vi i dag skal ha. Og i går fikk vi beskjed om at den foreleseren vi hadde leid inn ikke kunne komme. Så nå har vi snakket lenge om hvem som skal forelese om suging. Og da var det jeg som var flinkest til akkurat det. Det var greit. Jeg hadde jo ikke egentlig tenkt å undervise det her i dag. Men Terje kom ikke, så jeg leste om praktisk suging i natt. Når vi setter disse her inn i bilene nå, så legger jeg bruksanvisningen på skyllerommet, hvor det blant annet står hva vi skal vaske og hvordan vi skal vaske det. Og der står også testen, den daglige testen, hvordan vi skal utføre det. Og så skal vi ha brandteori, hvor vi skal lære om hvordan forebygge brann. I dag kommer Erlend, Rune og Stig. Stig er min mann. Jeg sender rundt en sånn liste hvor dere kan skrive på navnet deres. For det betyr at dere har gjennomgått brandvernkurs. Da er dere godkjent da. Da er dere godkjent til å være røykdykker, er det det? Det skal ikke så mye til. Mange tror vel det er veldig spesielt å være gift med en brandmann, men det er ofte sånn i nødetaten at man treffer hverandre. Det at man har to i turnus som praktiserer døgnvakter, det er en utfordring. Det er jo sånn at man leverer barna den ene dagen og ser dem kanskje ikke før om et par dager. Det blir på en måte en livsstil. Kan jeg gi deg en lyst da? Ja. Ja. Det var godt.
får vi en hastetur på en eldre dame som har funnet på gulvet hjemme av hjemmesykepleien. Det er det vi får beskjed om i utgangspunktet, at hun har uklær. Så da reiser vi jo relativt fort ut der og må få en oversikt over henne om hva som egentlig feiler henne. Vi finner en dame som ligger på gulvet i stua si. Hun er, det er en eldre dame, og hun er ikke helt klar. Hun gir sterkt uttrykk for at hun ikke ønsker noe hjelp. Hun ønsker å dø. Hun sier hun er lei av livet og har lyst til å få lov til å dø. Takk for det, så tar vi av bakken. Ja. Skal du få over deg en dyne? Skal du få teppe under knærne? Det er klart det er lov å være lei av livet. Når du er gammel og kanskje ikke har noen rundt deg lenger. Men det er klart det er litt trist å se at noen er så slitne og leie at de har lyst til å dø. Men det får de ikke lov til av oss. Vi får en akuttur til en mann med brystsmerter. Klarer du å ta av deg jakka di, så skal jeg lytte på deg bak på ryggen? Når vi kommer fram, så blir vi møtt av en voksen mann med noe pustebesvær. Men det er nok ikke brystsmerten og pustebesværet som er hovedproblemet hans. Han har en leilighet som er i svært dårlig forfatning. Nå er det jo sånn at du bor her alene. Hvordan får du lage deg mat og sånn? Lager du det der selv, eller? Jo, jeg lager det selv. Det siste er... Jeg har ikke kommet i butikken. Så du har ikke fått lagd deg noen mat i det siste? Ikke har du mat, og så har du ikke noe strøm, så det er veldig kaldt hos deg. Og så trenger du kanskje rett og slett litt hjelp her hjemme? Her hjemme. Det finner jeg på her hjemme. Du vil ikke ha noe hjemmehjelp? Vi kan ikke legge noen norm på hva som er normalt å bo i. Alle skal ikke ha det ryddig og fint. Men man skal ha det sånn at det er helsemessig greit. Skal vi sette opp et vindu her og lufte litt før vi reiser, eller? Nei. Nei, da gjør vi ikke det. Sett alle der sånn! Det går jo ikke an å gå ut av et sånt hjem uten å tenke på det. Man skulle jo ønske at det ikke var noen som bodde sånn. Men så er det sånn samfunnet vårt er. Vi er veldig skånet for det, men det er mange som lever sånn. Inne, ifølge naboen der, så har han kols. Det er ikke så mye vi får gjort i en sånn situasjon. Vi har ikke midler eller ressurser til å hjelpe han med hjemmesituasjonen sin. Hva har vi et tau ennå, da? Skal Linda gå og si ifra at vi kommer? Sånn, vi må bare transportere den til legevakt, hvor vi kan formidle hvordan det er der hjemme. Og sånn at de forhåpentligvis tar tak i det og får satt i gang noe rundt han. Vi bytta bort en tur på morgenen i dag, og for å få til det så måtte vi lage middag til dem. Vi prøver noen vakter i helgene å lage felles middag. Vi får melding om en trafikkulykke. To biler som er involvert med store materielle skader. To pasienter. Når vi nå kommer frem, så ser vi at brannvesenet har kommet frem. Så brannvesenet har fått oversikt og funnet de pasientene som har vært involvert i ulykken og fått en oversikt over skadene deres. Ikke noe vondt i magen din, eller? Og ikke noe vondt i beina dine? Så alle dere tre har vært i den røde bilen? Ja. Det har vært mye energi med i trafikkulykka, og det er store skader på bilene. Men det ser ut til å ha gått veldig, veldig bra med de involverte. Jeg vet ikke om vi bare drar med dem. Ja, da tar vi det. I dag så er mannen min Stig vakt på brannvesenet, og det er jo litt rart å være på jobb samtidig, men vi er ganske vant til det, å møtes på trafikkulykker eller brann eller hva det nå skal være. Så vi har et profesjonelt forhold når vi treffes på jobb, men det er litt koselig da, å treffe hverandre. Hvor i hofta er det du har vondt for meg? Fordi at jeg har vært involvert i en ulykke med så mye energi, så velger jeg å transportere det til sykehus.